Action!
no gender. Get arrested and don't surrender. Embrace the human you are born to be. Real love, it has no gender. Come on, it's now or never. We stand together making history. For ingen kunne vel tenke seg at to jenter kan ha noe som helst sammen uten en mann. Vi har heldigvis kommet dit i 2022, at vi ganske velkommen i kirka. Mye av jobben for å komme frem til det har for eksempel Skeivt kristent nettverk vært med gjort. Og neste taler ut er leder i Skeivt kristent nettverk, Elisabeth.
And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man I think I am at home. Oh no, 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 I'm a rocket man. Rocket man, burning out the streets of hell alone. Rocket man. Stop!